Hallo, alle landsmenn. Dere har tunet inn til kanalen The Game Guiders. Dette er Adrian, guiden for kvelden, og vi kjører i gang med mission 11 av Hitman Contracts, det nest siste missionet. Dette er Lihong Assassination, og det er nesten en tro kopi av Codename 47. Men igjen, som med mange andre kopier fra Codename 47, for det er jo tross alt Contracts, han tenker tilbake på oppdraget han har gjort, så er løsninger en annen. Eller det vil si, vi gjør missionet på en annen måte, og mappen ser også helt annerledes ut, så du kan liksom ikke kopiere det du gjorde i Codename 47. Ok, vi begynner med å dirke opp den døra her. Og det tar jo en evighet i dette spillet. Heldigvis så gjør det ikke det i neste, Blood Money. Det gleder jeg meg veldig til å kjøre i gang med, men det tar vi litt senere. Ok, nå tar vi ut han vakta her. Du kan bruke sprøyta, men da er sjansen for at han våkner veldig stor. Og vi må ta ut en vakt til. Og dermed så må du enten drepe han, eller den siste. Og da velger jeg å ta han her, drepe han, fordi at jeg er sikker på at han ikke skal våkne. Og det er man rimelig sikker på når han er død. Så, velkommen til den tregeste heisen i Hitman, og det sier ganske mye, fordi at det er i hvert fall 100 heiser i Hitman-serien. Så den her er faktisk den første heisen jeg har speedet opp tiden på mens vi tar. Det sier jo litt. Ok, ja. Vaktene er veldig, veldig kritiske, som du ser, så du kan løpe sånn at til et visst stykke, og så må du liksom gå forbi det, ellers så kan de begynne å skyte på deg. Så det er bare å ta seg god tid forbi de. Det er ikke noe stress her, det er ikke noe særlig, det er ikke noe timing her på dette missionet i det hele tatt. Utenom den første vakten så er det ingen timing, så her kan du ta det så rolig du bare vil. Men, nå kommer vi til en greie som er litt... spesielt, fordi her kan, vi skal hente en Jade figurine, og den kan være tre forskjellige plasser på mappen, akkurat som hit med en Codename 47 versjonen, og der kan det være fire plasser, så kan det være tre plasser her, enten i Brothel, Arms Depot, eller Lee Hong's Office. Og grunnen til at jeg ikke skipper denne cutscene er for å finne ut av hvor Jade figurine er denne gangen, og det er i Lee Hong's Office, og det er helt random hver gang. Grunnen til at jeg har valgt Lee Hong's Office, jeg kunne tatt noen av de andre, men det er fordi dette er absolutt den raskeste. Og en tross alt en walkthrough, så da tar jeg den raskeste versjonen. Ta det med ro, det gjør ikke noe om du får de andre, det er missionet blir ikke noe vanskeligere sånn sett av den grunn, så lenge du tar deg god tid. Du må bare rett og slett gjøre det jeg gjør nå, gå opp og ta Lee Hong, som vi skal gjøre nå, og så går du bare og finner den safen som du har fått, som for eksempel Brothel, så må du gå til Brothel da, så til den. Safen, og det er faktisk den safen som er i det du kommer inn der ved dirkopplåsen, det er Brothel, og så Arms Depot ligger i kjelleren, nå husker jeg ikke helt hvor det ligger, men uansett. Det gjør ikke det noe vanskeligere, det tar bare lengre tid. Alright, nå skal vi, ja, så må du bare labbe rolig forbi deg, og det her er en grunn til at jeg ikke har speedet opp tida, det er så du skal kunne se litt grann hvordan det fungerer med vaktene og sånn, at de er utrolig kritiske. Og en må gå litt sånn smart for å unngå de. Her er det sånn hjerte i halsen passering, men det går greit. Jeg har aldri opplevd at de begynner å skyte meg så lenge jeg går rett forbi de. Og her har du bodyguarden til Lee Hong. Han skal vi lure litt grann. Og det gjør jeg med å løpe litt grann, eller bare sånn kjapt. Sånn han hører meg og snur seg. Og da resetter han hele patruljen. Veldig greit for oss. For det er jo sikkert en, vet ikke, en bug eller noe. Det er litt teit at han gjør det, men... Veldig greit, for vi skal ta ut en vakt her. Så det han gjør nå, det er at han går inn på rommet sitt, og der blir han resten av missionet. Som jeg vet i hvert fall. Jeg har aldri opplevd at han kommer ut igjen. Hvis du da får han til å resette patrullen sin. Og nå ser du døra går igjen, og nå kommer den vakten vi skal ta. Det er han. Så still deg bak han sånn, og vent til han har snudd hodet vekk fra deg selvfølgelig. Gå ned i sneak, og ta han ut. Og det var det vi skulle bruke den sprøyten til. Vi har bare en, derfor så må vi liksom velge hva vi skal ta med oss til livet. Han, eller han første vakten. Og nå legger det av en eller annen grunn, det skjer av og til, så jeg håper dere får unnskylde, jeg orker ikke å gjøre hele missionet på nytt fordi det legger i 3 sekunder. ok, nå skal vi ta Lee Hong, og han er der, så da må vi ta en god bue rundt han sånn, fordi hvis du kommer for nærme han, så har han et sverdgift, og et tugg, you're dead my friend. Så det må du bare være veldig forsiktig med. Så er det bare å liste seg bak han sånn, og ta han ut. Grunnen til at jeg gikk ut og inn igjen er fordi jeg skal få han til å liksom... Ikke være oppmerksom på meg mer, liksom. Så han har ryggen, jeg er sikker på at han ikke ser mot meg når jeg tar han. Så tar du opp Safe Combination og Jade Figurine. Og du har sikkert veldig lyst på det sverdet, og det har jeg også, kan jeg love deg. Også denne AK-47 som ligger her borte. Ingen av de delene kan du ta med deg. Jeg har prøvd i alle bøyre vinkler å få det på assassinen, få det med meg ut. Ikke tale om. Så det du må gjøre her, ta med deg et arsenal av våpen, og bare skyte deg det siste biten gjennom hvis du vil ha det. Det kan du gjøre etter du har klart det nå, ikke sant? Og så kan du...
bare loader det på nytt og tar med hele haugen med våpen. Så det finnes måter å gjøre det på hvis du vil ha våpenet. Ok, det var det. Mission accomplished. Ikke all zero. Vi måtte jo ha en kill. Men utenom det så synes jeg ratingen er helt akseptabel. Jeg håper dere synes det samme. Kult at dere ser på. Veldig hyggelig om dere følger med i siste mission. 12, som jeg poster veldig snart. Ha det godt!